Psykisk lidelse rammer mange, og det rammer veldig mange unge. Og konsekvensen er kjempestor. Tvangslidelser kan ødelegge et liv. Det ødelegger familier, og folk kan gå helt i stå. I løpet av 4 dager kan vi hjelpe pasienter som har en alvorlig tvangslidelse til å komme tilbake til et helt normalt hverdagsliv. Jeg trodde på dem. De engasjerte seg virkelig. Det var det som traff meg veldig. Det har jeg ikke opplevd før.